Min kjøre glede fra Bø til Oslo, eller Bøler, har begynt. På en fantastisk fredag jeg er glad i. Og jeg synes er at ukes flotteste dag er fredag i mine øyne. Da jeg venter på å komme meg hjem hos familien min, for å benytte muligheten av en hyggelig helg sammen med min lille familie. Vi er kun tre i vår familie, så trenger vi hverandres støtte, hverandres respekt, hensyn, hverandres hverandres omsorg. Så er jeg veldig stolt av min familie som hjelper meg hele tiden, og de har full forståelse for min utfordring i form av å pendle ukentlig. Og jeg er borte fra familien min 5 dager i uka, og 2 dager på helgene er jeg hjemme hos dem. Og det er flott å ha en jobb å gå til. Og det er jeg glad for, og jeg er stolt av. Jeg trives på jobben, jeg liker å møte mennesker, jeg er veldig opptatt av brukerperspektiv, og hjelpe folk som trenger en hjelpende hånd. Og jeg har den muligheten, men alltid er det ikke mulig å kunne bistå. Når vi har et hav av regelverk som må forstås, som må tolkes riktig, som må bruke til å gi mennesker muligheter. Og det er jeg glad for, at jeg klarer å løse utfordring i samhandling, i samarbeid, både med kollegaer og folk som kommer og får hjelp eller ber om hjelp fra offentlige tjenester som jeg er en del av å tjene. Jeg er en tjenestemann som liker å tjene folk, som gir en tjenesteservice, som er glad å møte mennesker. Det er en stolthet, det er en inspirasjon, det er en motivasjon. Nå snor, og jeg er på vei til hjem. Det er jeg glad i. Snå, vinter, vår, sommer, all slags vær er jeg glad i. Yes, ønsker alle en fin fredag, og en riktig god helg. Vi snakkes på en annen anledning. Ha det bra! God helg!